Ja, velkommen tilbake. Det ble litt mye tull på slutten av den forrige videoen, men sånn er det. Ok, vi skal ta utgangspunkt i det 10. året her, egentlig. Det gjøres på mange måter det her, men vi tar utgangspunkt i dette året her. Det handler om å sette opp en sånn. Ta utgangspunkt i ligning. Man må se på rekkeutviklingen, altså summen av rekker herfra og utover, og herfra og utover. Og da må man ta utgangspunkt i det A1 her, pluss dette henget her av den pluss den, og så tar man rekkeutvikling. Jeg skal prøve å skrive det her som en formel. Ja. Altså, i 2020 så tjente de, uten å ta lisensårslønn uten utdanning, så tjente de 497.536 kroner. Pluss, pluss det han tjente i 2021, det er da 517.437. Det er dette her som vi også må ha med i regningen. Her starter jo alt på likt. Her starter to geometriske rekker som har en bestemt K. K-en kan bli det samme for begge, det er 4% utvikling. Så vi skal prøve å se på det her. Først så ser vi den opprinnelige situasjonen, pluss, og nå er det A1, og hva er A1 her? Jo, den lønna han har i 2022, det er jo da denne lønna her. Dette tallet vi tar utgangspunkt i, den. Og da er det, vi prøver å regne det ut her, så den der ganger 1,04 opp til den tredje, det vil jo være den der, og det ser at det blir der. Så da må man gjøre sånn her, vekstfaktoren opp til den tredje. Det er A1. Så kommer det her standardopplegget vårt, det er K, som er da 1,04. Ups. Tull her. 1,04 opphøyd i, ja, x eller n minus 1, det er den vi skal finne den n, del på 1,04 minus 1. Så dette er opprinnelig situasjon. Dette skal da være lik, det er kanskje lett å se det her, det er lett å gjøre det her, ikke bare rett i kas. Du skal se det her som en Excel-ark. Hvorfor kommer de her inn? Jo, fordi det er jo dette vedhenget han har med, eller han har jo tjent disse pengene i det opprinnelige case. Det finnes flere måter å gjøre det her på hvis man klarer, men svaret skal bli det samme. Det her skal være lik, og da er det den nye case som er her. Vi kan ta det der bortover. 574.000 ganger. Her er det egentlig rett frem, litt med justering her eller noen ting. Som det her er en ganske kraftig justering, for at du kan utgangspunkt i den lønna, så tar man 3 forslag, eller 3 lønnsforhøyninger i den, det gjør vi ikke her. Og da blir det bare 1,04 opphøyd i n, minus 1, delt på 1,04 minus 1. Sånn ser det ut. Da ser man jo at det her er jo at leddet der er helt identisk. Markere rett. Det, og det her er akkurat sånn standard her, og det skyldes at vekstfaktoren for begge er den samme. Begge er 1,04. Det er n tar utgangspunkt i, da må man jo ta over antall år etter 2022. Det blir tatt utgangspunkt i akkurat her. Fordi det faller naturlig at her starter 2 geometriske. Ok, vi prøver å punche det her inn. Vi har jo nå allerede sett at det her skjedde en plass der den plasserte. Det var vel
i tilfellet der, så den nye lønna med utdanning basert på en opprinnelig lønn. Mens her den lederen så vidt som en gang tidlig i 2040 at han vil passere med denne videreutdanningen. Ok, vi puncher det her inn i her tar vi i KAS. Gammel sted. Vi kan bare skrive inn akkurat den ligningen her som det skal kopiere. Der. Det var noen små justeringer her med punkten og liksom det var ikke stor. Sånn. Ok. Vi prøver det. Og først tar vi bort av mellomrommene. Så vi klarer det. Så blir det der. Så blir det punktum her. Pass sin greie. Punktum der også. Og så ser det vel ut som det skriver. Mellomrommet her. Vi sitter her nå. Vi satser på det. Punktum skal vel testes hvis det her skal gå nå. Og vi trykker enter. Og det så faktisk ut som man kanskje klarer. Vi trykker X vi skal begynne, og 19,3. Ok. Så 19,3 år. Vi kan skrive 2022 pluss 19,3. Hva blir det? Jo, det blir i 2041. Litt etter 2041. Stemmer det? Ja, her er 41. Her er jo da det stemmer jo. Her er jo museum. Ja, så kan jeg svare som det ble her. Det var ikke riktig. Da tar 21 her. Og det er rett og slett dette år er ikke null. Vi må få den pluss 1. Så kan vi se hvor 19,3 kommer, og det skal være en plass i det røde området her. Og for her er den gamle situasjonen høyere enn den nye situasjonen, og her er den lavere enn den nye situasjonen. Så en plass her tidlig i 2040. Dette er det. Så på dette oppklarende, så er det jo sikkert et løsningsforslag jeg skal legge ut. Det er ikke sikkert jeg har gjort det på samme måte, men jeg håper jeg tenkt på det her som for å forstå det her. Så se på Excel, kan man bekrefte matematikken i det her, men det er mye lettere å få en oversikt når man ser disse tallene, når de faktisk er. Det anbefales. Ja. I alt den der så måtte vi gjøre det sånn. My mistake. Håper dere tilgir meg. 40. Litt etter 2040. Positivt på hvor på det her. Og sånn er denne type analyse. Må man være veldig nøye på det. Telle, bruke fingrene og hele greia. Er det desember, er det januar? Hva som skjer. Det er veldig mange feil blir begått på akkurat sånne ting. Ok, lykke til.